Hei! Nå står vi midt i folkemengden her på Matstreif. Og vi står og skal fortelle om hva vi har fått til i lag sammen med Matriket mitt, sammen med Matregion Rogaland. Hva er det vi holder på med nå, Maren? Ja, nå står vi midt ut i regnet og snakker om hvor kjekt at vi får samarbeide. Det er utrolig kjekt å ha fått mint på at vi bør være på Matstreif. Veldig kjekt å kunne stå i lag med dere. Utrolig kjekt å ta med produsenter fra Rogaland og vise frem det vi har under en felles paraply. Ja. For vi holder på å bygge Matnasjon Norge. Og det gjør vi jo med å starte lokalt med samarbeid mellom produsenter og serveringssted. Vi gjør det regionalt på Trøndersk Matfestival og på Gladmat. Og så nå tar vi med oss det samarbeidet hit til Oslo på Rådhusplassen på Matstreif. For sånn bygger vi Matnasjon Norge, og det har vi tenkt å fortsette med. Så helt enige. Dette er veldig positivt. Veldig kjekk erfaring. Vi skal bare glede oss til hva som kan skje videre. Ja. Det får du følge med i neste episode av Matnasjon Norge.